Sett fra verdensrommet er jorda blå. Sjøvann dekker 72% av jordens overflate, og det ligger et stort potensiale under havoverflaten. Beregninger viser at i 2050 vil jordas befolkning være rundt 10 milliarder, og vi må øke matproduksjonen med 70%. For å klare dette, må vi finne nye kilder til proteiner. Vi kan ikke hogge ned all regnskog for å gi fôr til husdyrene, eller regne med at jordens befolkning blir vegetarianere. I tillegg vil et endret klima gjøre det enda vanskeligere å leve av jordbruk. Gode kilder til proteiner finner vi i havet, og her kan produksjonen av mat økes betydelig. En slik vekst kan ikke komme med økt fangst og fiske alene. Oppdrett av fisk, skalldyr, tang og tare vil derfor vokse i årene fremover. Akvakultur, som all annen husdyrproduksjon, baseres på høy tetthet av dyr. Dette øker risikoen for sykdommer. Derfor er det viktig med forskning på hvordan sykdommer utvikler seg og kan forebygges. Vi vil se mange nye løsninger innen oppdrettsnæringen i årene som kommer, som bedre fiskehelse, utvikling av nytt fôr, avl på stadig nye arter og fremvekst av nye oppdrettsanlegg. Det ligger store muligheter for det grønne skiftet i havet. Kunsten er å utnytte disse slik at det er til fordel både for mennesker, dyr og miljøet.